Aurora, så fantastisk å se deg! Hvordan føles det å være på Palmesus? Nei, det føles veldig fint. Jeg elsker jo regn, men nå forsvinner det å regne egentlig da. Så hadde jeg gledet meg litt til å synge i regn, for jeg hadde gjort det. Ikke foran folk i alle fall. Men nei, det er veldig gøy å være her. Det er alltid gøy å spille i Norge. Det er gøy å snakke norsk på scenen. Bare en så skjønn og vakker jente, og det er bare så deilig å sitte her og snakke med deg. Ja. Du, jeg har noe gøy. En liten ikke en oppgave. Men i stedet for å bare stille 1000 spørsmål, så tenker jeg at vi skal bli litt bedre kjent med deg. Ja. Jeg har noen dilemmaer til deg. Ok. Er du fan av dilemmaer? Ja, veldig. Ja. Så here we go. Nå skal vi se om dette her er enkelt å svare på. Ok. Ok. Vil du, Aurora, starte dagen med 2 timer tyskundervisning hver dag resten av livet, eller svelle en boks bakepulver en gang i uken? Altså, jeg vil jo, jeg holder faktisk på, jeg gjør det første alternativet. Du gjør det? Frivillig. Ja. Nesten. Det, for jeg er veldig interessert i språk. Ja. Så jeg holder på å lære meg tysk og fransk og vietnamesisk, forløpig. Bare sånn, for gøy. For gøy, faktisk. Det har du faktisk, ja, det er noe du bare kan ha spesielle interesser. Men det er så fantastisk, språk er jo fantastisk. Ja. Så, ja. Ok, så det blir nummer 1. Det var enkel, easy choice. Ok, ok. Så har vi denne da. Vil du heller spise 2 hektar gress til hvert måltid, eller pusse tennene med sandpapir resten av livet? Altså, jeg tror det er bedre for kroppen å spise gress. Men vi hadde jo, det hadde blitt litt rart. Vi er ikke ment å spise gress. Jeg tror jeg ville heller spise gress. Jeg har spist gress før. Ja, ja, men har ikke så mye. Nei, men så du tar heller litt gress til hvert måltid? Ja. Ja, ok. Så har vi en her. Gjenta alt du sier på innoverpust etter hver setning, eller barbere en 10 cm bred midtskill på hodet? Og barbere en 10 cm bred midtskill på hodet. Ja, det tror jeg du kunne faktisk. Ja, ah, jeg er ikke så nøye på hår. Nei, men jeg tror du kledde det. Altså, du kan pull off everything. Det vil jeg bare tørre på seg, altså. Jeg kan jo allerede halvveis skallet. Jo, du gjør det. Så den er 10 cm bred midtskill. Da har det gått greit. Ok. Ok. Vise fingeren hver gang du skal hilse på noen. Eller si, jeg er for smart for denne jobben, på hvert jobbintervju du skal på. Jeg har jo aldri vært på et jobbintervju. Men, hvis... Oi, ja. Jeg vil egentlig heller ikke på jobb da, ja, enn å vise fingeren. Jeg gjør det veldig sjeldent. Jeg synes det er veldig skummelt, egentlig. Ja, det er ikke en ting man gjør. Nei, den gjør ikke så mye. Nei. Nei, men ok. Da har jeg en ting til deg. Ok. En til. Vil du ha håroppsettet til Eli Hagen, eller stemmeleie til Linni Meister? Det er faktisk veldig morsomt, for i går så hadde jeg en sånn greie på hodet. Ja. Og så gikk jeg med hele dagen, og vi flydde mye, og så hoppet jeg på scenen og ristet på hodet. Så jeg så ut som Eli Hagen på slutten av dagen. Det var litt morsomt. Det var litt morsomt. Så jeg har jo vært Eli Hagen for en dag. Ja. Hårsveisen. Jeg tror jeg ville heller hatt hårsveisen til det, egentlig. Men du, det synes jeg. Men jeg elsker jo Linni Meister da. Hun er super. Hun er søt. Hæ? Hun er jo til å spise opp. Ja, så jeg synes hun er så snill. Altså, overrasker hun. Ja. Førsteinntrykket er annerledes enn den hun viser at hun er da. Ja. Ja, men du har rett i det, altså. Det er fint. Har du noen forbilder? Altså, bortsett fra min mor og mine søster og pappa. Jeg synes Batman er veldig kul. Åh, jeg elsker Batman. Og så er jeg veldig glad i Qui-Gon Jinn, som er en veldig bra Jedi-trener. Mester, faktisk. Ja. Jeg er veldig glad i Star Wars, da. Åh, du er, ja, det er Star Wars. Jeg er veldig glad i... Nei, det er så masse forbilder. Man kan jo bare velge det bra. Ja, det er det. Det er så masse... Det er jo tusenvis av sterke, flotte damer jeg ser opp til. Og menn, egentlig. Alle som er litt... som klarer å se litt lengre ut enn sin egen radius. Ser jeg opp til. Ja, fantastisk. Ok, Aurora, vet du hva? Jeg skal la deg få slippe. Og her begynner... Ja, men du, den har begynt å bli litt sånn avskallet her. Det er ikke så fint. Jeg biter den eller jeg, så jeg kan ikke... Du biter den, du kan ikke ha. Jeg fortsetter å ta. Jeg bare tar og tar. Nærkontakt. Kroppskontakt er deilig. Er det en ting du vil si til alle fansene der ute? Altså, det er jo tusenvis av ting jeg vil si.
Utan fans så hade inte jag varit något sted. Det hade fortsatt varit jävla bra att spela piano, tror jag. Så tack till alla dere som gör att jag kan göra det jag gör. Och tack till dig för att du lagar så fantastisk musik. Så tusen tack. Då rundar vi av här och då ger jag dig en puss. Kan jag få en puss? Ja! Gud, vad hyggelig. Så får du med dig svanen igen. Nej då. Jag vet inte, men okay. Jag vill ha. Han är inte så stor. Jag kan ju bara. Jag bara tar. Nej, jag bara tar. Okej. Okay. Tusen tack. Det här är så. Jag tar med sig svanen. Det är så hyggelig. Ja, den tar den. Ha det bra. Tack för idag. Hej. Tar jag på med dig? Ja, bara ta med dig.